Bruk av anbud, og ikke minst konsekvensene av bruk av anbud, har vært et viktig politisk tema denne høsten. Det skyldes på mange måter resultatene av en del av de anbudsprosessene som har vært ute. I den debatten kan en av og til få inntrykk av at den politiske debatten dreier seg om man er for eller mot anbud. Jeg mener at det ikke er en debatt som bringer oss videre. Mitt klare inntrykk etter 6 år med rød-grønn regjering er at det er relativt bred tilslutning i denne sal for at å bruke anbud er nødvendig på en del områder der det offentlige skal, eller ikke bare nødvendig, men også pålagt på en del av de områdene der det offentlige skal kjøpe tjenester av private. Men anbudet dreier seg om mye mer enn etterlevelse av anskaffelsesreglementet og lov om offentlig innkjøp. Å etterleve regelverket er selvfølgelig viktig og en selvfølge. Flere av de sakene som har vært oppe i høst, vil sannsynligvis ende i rettssystemet, der en vil få vurdert dette og det, men det er ikke et tema for denne interpellasjonen. Men etterlevelse av anskaffelsesreglementet og lov om offentlig innkjøp er nødvendig, men ikke tilstrekkelig for å ha en god innkjøpspolitikk fra det offentlige side. Fordi at hvordan en gjennomfører et anbud er faktisk også et politisk spørsmål. Jeg mener at en del av de anbudene som de regionale helseforetakene har gjennomført i høst, er eksempler på der en gjennomfører anbud i blinde, uten å tenke over hva en ønsker, hverken som kortvarig eller langsiktig konsekvens av de anbudene som en igangsetter. Og det er mange grunner til at det offentlige må være ekstra påpasselige i forhold til å tenke på både de kortsiktige og de langsiktige konsekvensene av sin anbuds- og innkjøpspolitikk. Ikke minst på helseområdet er det viktig fordi det offentlige i realiteten er i en monopolsituasjon som kunde, og derfor er det offentlige sin innkjøpspolitikk helt avgjørende for hvordan dette området utvikler seg videre. Det finnes ingen andre alternative kunder enn det offentlige i dette markedet. Og helse er politikk, uansett på hvilket nivå det dreier seg om. Og det betyr at resultatene av en anbudsrunde handler om veldig mye mer, om man kan tjene eller spare noen kroner i kortsiktig gevinst. Det handler om mangfold i tjenestene, det handler om valgfrihet, det handler om kvalitet, og det handler om nærhet til tjenestene. Alt det er forhold som må legge vekt på når en gjennomfører anbud. Og jeg vil bruke 2 anbud som er gjennomført i høst som eksempel på å illustrere poenget med denne interpellasjonen. Det er Helse Sør-Øst sitt anbud når det gjelder røntgen, og det er Helse Vest sitt anbud når det gjelder behandlingstilbud til rusavhengige i Helse Stavanger-området. Og jeg kunne ha brukt mange andre eksempler som illustrerer akkurat det samme. Jeg kunne brukt eksempler på innkjøp i forhold til rehabiliteringstjenester. Jeg kunne brukt eksempler i forhold til anbud på psykiatri som rammer Oslo Hospital. Jeg kunne også brukt andre anbud rundt omkring i landet som hadde det samme innhold og samme konsekvens. Men for å gå tilbake igjen til hva må ligge inne i en gjennomtenkt strategi fra det offentlige side når en gjennomfører gode anbud som gir de resultatene som en ønsker i forhold til innbyggerne. Vel, på markedssiden så er det jo viktig at en som innkjøper sikrer at det også i fremtiden er et velfungerende marked. Og for da tar de 2 eksemplene. Helse Vest gjennomførte i Helse Stavanger-området et anbud knyttet til rusbehandling, som resulterte i at Rogaland A-senter ble nesten enerådende som leverandør av den type behandling, på bekostning av blant annet Blå Kors sitt behandlingstilbud andre steder i samme område. Det betyr at neste gang Helse Vest skal gjennomføre anbud i forhold til rus i det området, så vil det i realiteten bare finnes en privat ideell aktør, og det er Rogaland A-senter. Og vel å merke var dette et anbud, for mange er jo redde, vil gjerne føre en diskusjon
om det dreier seg om ideelle eller kommersielle aktører, vil presisere at dette anbudet var et begrenset anbud som kun omfattet ideelle aktører. Men måten anbudet ble gjennomført skviser alle de andre ideelle aktørene ut med det resultat at neste gang Helse Vest skal gjennomføre et anbud her, så er jeg overbevist om at Helse Vest kommer til å argumentere med at siden det bare finnes én privat ideell aktør, så må Helse Vest bygge opp et offentlig tilbud til denne pasientgruppen, fordi de vil ikke ha en privat ideell aktør som dominerer dette området. Og hvorfor sier jeg det? Jo, for det er nøyaktig det jeg nå opplever i Helse Vest, i Helse Bergen-området, der Bergensklinikken er i den situasjonen som Rogaland A-senter vil være i neste gang det kjøres anbud i Helse Vest. Så får han jo spekulere i om dette er en bevisst strategi eller en ubevisst strategi, men konsekvensene for pasientene er likevel like alvorlig. Innenfor røntgen, Helse Sør-Øst, så la han altså inn som forutsetning i anbudet at en av aktørene kunne få 80% av markedet. Og hva betyr det? Jo, det betyr altså at halve Helse-Norge, som Helse Sør-Øst utgjør, ender opp med å gi en aktør, ikke 80%, men i denne tilfellet 78% av markedet, og dermed skvise ut en annen stor aktør som tidligere hadde 60%. For å tjene noen små kroner i en kort periode. Men konsekvensen er at neste gang Helse Sør-Øst skal sette røntgen ut på anbud, så er det altså ikke konkurranse mellom likeverdige aktører, med det resultat at de små kronene som man har tjent disse 4 årene dette anbudet gjelder, de vil veldig raskt en tape i neste runde, både fordi at da vil han kanskje være i en situasjon der han nesten har privat monopol, men også fordi at eventuelle private aktører som skal inn i et så risikofylt marked, er nødt til å prise den risikoen inn i anbudet. Noe annet vil jo være totalt useriøst, og han vil ikke få med seg seriøse eiere på noe sånt. I forhold til mangfold og valgfrihet, så ser han at det anbudet som han gjennomførte i Helse Sør-Øst når det gjelder røntgen, ikke bare ødelegger det markedet han har, men det ødelegger også mangfold og tilbudet til pasientene. Det blir færre steder der det blir mulig å få tilbudet. Pasientene må reise lengre, og pasientene får mindre valgmulighet. Det blir altså et dårligere mangfold, dårligere valgfrihet for pasientene. Innenfor rusområdet er kanskje dette enda mer alvorlig, nettopp fordi at Rogaland A-senter behandler sine pasienter innenfor en måte å behandle ruspasienter på, har en tilnærming til pasientene, mens Blå Kors har en annen. Vel, nå har ikke pasientene i Helse Stavanger den valgmuligheten lenger. Nå er mangfoldet vekke. Det betyr at også mange pasienter som før kunne blitt rusfri, fordi de fant en behandling som passet de, nå sannsynligvis ikke vil bli rusfri, fordi de ikke kan velge en behandling som vil virke i forhold til de. I forhold til kvalitet, så er kanskje dette det mest spesielle knyttet opp til anbudet som ble gjennomført i Helse Sør-Øst når det gjelder røntgen. I brevet til helseministeren, der Helse Sør-Øst skal forklare anbudet som er blitt gjennomført, så svarer Helse Sør-Øst at det ble lagt vekt mest på kvalitet. Ja, faktisk, det ble lagt 70% vekt på kvalitet, og 30% lagt vekt på pris. Men da kommer man jo til poenget. Helse Sør-Øst i anbudet definerte de ulike tilbuderne til å ha lik kvalitet. Derfor var det som telte 70%, telte i realiteten 0, og det som telte 30%, det telte alt. Dette er en meningsløs måte, og at Helse Sør-Øst våger å argumentere på den måten overfor helseministeren er ganske overraskende, uten å fortelle det faktiske innholdet i hva som var årsaken til at han endte opp med den leverandøren som han gjør opp til. Altså kvalitet telte 0. Det samme i forhold til rusanbudet i Helse Vest, der han for eksempel ikke tenkte på nærhet som en viktig kvalitet. Og så er nå til det viktige, nemlig det å ha forutsigbarhet for samarbeidspartnerne. Det offentlige må opptre på en sånn måte
at det faktisk er samarbeidspartnere også i fremtiden som ønsker å være en viktig leverandør av helsetjenester som det offentlige er helt avhengig av at også det finnes private som ønsker å levere.